Ok, vi trenger deres hjelp. Fordi sånn rent hypotetisk sett, hvis man har en venninne da, som har vært på en fest, og så har hun blacka ut, sånn totalt blackout liksom. Ja, og hun tror hun har gjort noe virkelig dumt. Hva kan man gjøre da for å finne ut av hva man har gjort, på en måte? Rent hypotetisk. Aurora, vi enige om at det TikTokere som skal synge på konserten her. Det det som hele konseptet. Stian, vi trenger jo ordentlige, autentiske artister også. Det skjønner jo du også. Altså, hun har jo jobbet Men det jo det som konseptet. Du jo enig i det, Aurora? Ja, men, Ok, dere to samkjører menene deres litt grann før dere kommer og maser på meg. Ja, men ser du, nå begynner du med det woke-greia di igjen, ikke sant? Jeg gjør jo ikke det. Du gjør jo det, altså bare fordi jeg ikke har lyst til å spise pølse etter trening. Så er spiseforstyrrelsen min tilbake, er det greia? Jeg prøver bare å si at du oppfører deg ikke helt som deg selv. Ja, men det er faktisk bare sykt lite smart og gjennomtenkt å spise sånn type mat etter man har trent. For da blir bare hele treninga wastet. Ok. Ja, det er ikke spiseforstyrrelser, det er sunn fornuft, det. Nei, men ok, helt ærlig da, greia med pølser er at det er jævla usunt. Ok, nå har vi trent, og så skal vi da liksom gå og stappe oss i masse kalorier og ketchup og sennep og den der jævla potetsalaten og sånn. Har du sett hvordan pølser blir lagd, eller? Masse sånn dritt som bare blir rørt sammen i en mølje. Det er bare en sånn balja dritt stappa inn i grisetarmer og... Ok, så Aurora kyser på deg, og så sier at du skal gå til psykolog. Ja, er ikke det forbanna sykt? De jobber sammen. Hun gir deg trauma, og så sender de videre til psykologen. Og så får hun der 6% av det. Ja, ok, så det er egentlig så er det en sånn collaborative greie. Altså, det er masse penger i det her. Det er akkurat det å gjøre, ikke sant? Nei, men ok. Ok. Hun vil da at jeg skal gå til en random dude, da. En gammel gubbe, og sitte der og simpe over Aurora og andre greier. Er ikke det fucka? Ja, ok. Hvordan skal da en random fremmed forstå seg på livet mitt, ikke sant? Det kan... Husker du da jeg hadde litt tøft etter eksen dumpet meg? Ja. Ja. Gikk du til psykolog da? Ja. Det var bare fint å ha noen å sortere litt tanker med. Altså noen som ikke var oppi alt, noen som så ting litt utenfra. Ja, ok. Kanskje vi bare skal bli flinkere å snakke om det? Ja, vi kan bli flinkere til å snakke, men så kan vi jo bare... Så du vet ikke om du har vært utro? Bare så lenge jeg prøver å forstå hvorfor du ikke vil snakke med meg om ting. Men jeg skjønner ikke, hvorfor svarer ikke Chris på meldingene dine? Ok, Chris vil ha en pause. Hæ? Hvorfor det? What? Han da sier at vi hadde sex på nachet til Jonas. Jeg kan ikke huske noen ting, altså. Ikke en dritt, liksom. Hvor er det jeg har sett ham? Å, fy faen. Det her er roomien til Anna. Jeg så ham da jeg overhørte han og Anna drive og baksnakke deg og Chris. Og hun var dritsjalu. Ja, så what? Men han var ikke engang på nachet. Jo, for Jonas ville ikke slippe han inn, for han var så drita. Så Anna gjør det her for å ødelegge for henne? Ja. Det er jo helt sjukt. Fy faen. Du må fortelle Chris sannheten, at du ikke har vært utro.
Du har ikke vært utro. Du kan sette henne der. Er du sikker på at jeg har kommet riktig nå? Hvis det er du som er Chris, så har du det. Men altså, du kan da ikke ha vært psykolog i mer enn 20 minutter? Ja, det er cirka like lang tid som du brukte ute i gangen før du turte å komme inn. Har du lyst til å begynne å fortelle hvorfor du har kommet hit? Fortell om tilfeller hvor du har følt på veldig sterkt press, angst, panikkanfall. Ok, vent en halv. Megareksi? Megareksi, det er ikke en klinisk diagnose, sånn som anoreksi for eksempel, ikke sant? Du forteller om perioder hvor du ikke har følt deg muskuløs nok. Det er jo ikke unormalt å føle seg litt jævlig etter at man mister noen timer på gymmen. Men så sa du at du svimte av fordi du hadde glemt å spise. Og det var fordi du ikke klarte å koordinere spising med trening, ikke sant? Du lever store deler av livet gjennom TikTok og følger med på influensere som bare deler den mest polerte siden av livene sine. Klarer du å scrolle videre, eller blir du sittende og se på videoene som trigger deg? Jeg blir trigget av det bildet ditt, jeg. Fy faen, hva tenkte du på? Kanskje ikke det fineste bildet. Men jeg tror du blir trigget av spørsmålet mitt. Ja, men det du sier er at spiseforstyrrelser ofte ødelegger relasjonene i livet til den det gjelder. Ja, helt riktig. Ja, men da gjelder jo ikke det meg. Hvordan sa du at det hadde gått med hun dama di igjen? Det var bra det her. Det å hoppe mellom ulike kroppsidealer og spisemønster er ikke uvanlig når man sliter med spiseproblematikk. Ok, men hva med sånn som jeg føler meg akkurat nå, da? Det som går igjen i det du forteller meg, er dette jaget etter det perfekte kostholdet. Du teller kalorier, hva du spiser og drikker hele tiden. Og da kan dette gå utover relasjonen med familie, venner, ikke sant, moren din, kjæresten din. Ok, det føles veldig ut som at du har en slags form for diagnose nå, eller tar jeg feil når jeg sier det? Teknisk sett så er det ikke en diagnose. Har du hørt om ortoreksi? Jeg får faen ikke ferdig den siste låten til albumet. Jeg kommer til å klikke snart. Nei, nå skjerper du deg. Jeg er ikke sånn som deg, frøken perfekt. Hun som fikk voksenkjeft av venninna si fordi hun drikker for mye og flykter fra problemene sine. Ja, nettopp, ikke sant? Du sitter her og lever i en personlig krise, og likevel så klarer du å sette ord på det. Har du noe du vil sette ord på, da? Nei. Nei. Jeg sa det ikke sånn. Jo, det. Vet du hva, jeg tror ikke på det. Nå kommer du her. Ja. Kom hit. Kom. Kom der, Emma. Ja, kom, Emma. Kom til piano. Kom igjen, da. Se her. Ja, fy faen. Jo. Kom igjen. Ok, så du har en matdagbok på mobilen. Ja, eller på en måte. Hvor ofte skriver du den da? Nei, jeg vet ikke. Hver gang jeg føler jeg mister litt kontroll, kanskje. Ja. Hvor ofte føler du at du mister kontroll da? Hva er ofte, da? Ok, når var første gang du følte at du mistet kontroll? Jeg skjønner ikke hvorfor du ikke vil skrive om bruddet med eksen din. Jeg gidder ikke å skrive om kjærlighetssorg og ekser og sånn. Jeg kommer aldri til å finne kjærligheten uansett. Og da... Hæ? Ja, jeg driter i det. Jeg gidder ikke. Vet du, jeg gidder ikke. Og jeg vil gjerne høre om det. Hva vil du høre, da? Jeg kan ikke bare spille noe random. Bare spill. Stort på meg. Hva som helst. Lise gikk til skolen. Ja, den kan jeg faktisk ikke. Nei. Sånn. Det er veldig fint. Bare fortsett.
Alle spør meg om hvordan jeg har det. Og helt ærlig vet jeg ikke hva jeg skal svare. For jeg har det ikke noe bra. Og jeg klarer ikke si fra. Så jeg bare smiler litt, later som alt fint, tørker bort tåren så ingen skal se at jeg har det vanskelig, og det mest fordi jeg ikke klarer å prate om. Nei, jeg vet ikke. Jeg tenkte det kanskje bare ikke var verdt å nevne, da. Noen vil kanskje mene at det å miste en søster kan kvalifiseres som en dramatisk hendelse i livet. Jo. Føler meg kriminell for å ha fanget meg selv i det mørke her. Da Katja døde, så trengte mamma at jeg var sterk, da. Hun hadde det vanskelig nok fra før, så hun trengte ikke mamma grinerunge til å løpe rundt her og gjøre ting verre. Jeg var egentlig bare redd for å ikke være sterk nok. Det fulgte på en måte etter meg som en klump i magen hele tiden. Er det noen andre som får deg til å føle sånn nå? Aurora, kanskje. Hva er du redd for at skal skje? Hvis du forteller henne alt. Hun bare stikker av, da. Ikke gidder mer. Jeg skjønner. Men da har jeg en idé, tror jeg. Noe som kan gjøre den klumpen litt mindre. For jeg har det ikke noe bra. Vers 2, da. Jeg har kjempecapsår. Det går bra. Unnskyld. Det går bra. Out here on the street, I'm losing my way. You've gotten to me, and that's my mistake. Some might say I can't get too far. At vi skal invitere både mamma og Aurora hit. Har du mistet det helt? Det er faktisk ikke så uvanlig. Men det du forteller meg er at du sliter med å fortelle dem hva du sliter med, ikke sant? Hvis vi inviterer dem hit, og de kommer hit, så kan du prøve å fortelle dem, og fortelle dem det du har fortalt meg. Og hvis du ikke klarer det, så kan jeg hjelpe deg. Going underground, 'cause you love